Line Blend, det er en klassiker i line-upen vår. Her får du en brei parkski som også kan brukes i hele anlegget eller ute i pudderen. Du får en ski med et ekstremt spennende spenn og de butter zones som den skien her er så kjent for, som gjør at du kan kjøre park på en leiken og moderne og kanskje annerledes måte enn mange andre som tenker innenfor boksen gjør. Dette er leketøyet for deg som synes at parkkjøring er moro og vil ta det til et nytt nivå.